Åtte komiteer vil i løpet av plankeuka tevle om hvem som den beste komiteen. Hver dag vil du få se to av Nablas komiteer kjempe i tradisjonelle eller utradisjonelle selskapsleker. Komiteen som kommer seirende ut av kvartfinalene, semifinalene og finalen vil få sitt navn brent inn i det eksklusive planktrofeet og vil være garantert en plass i neste års turnering. Fire komiteer har vunnet. Fire har blitt slått ut. Det er på tide med første semifinale i Plankton. Plankton på redaksjon vant henholdsvis Close Off og kassestablingskonkurransen. Denne gangen skal to og to fra hver komité samarbeide om å få mest mulig egg over til den andre siden av arenaen på kortest mulig tid. Eggene kastes over til medspilleren, som tar imot med en steikepanne og prøver å fylle et beger. Den som raskest fyller begeret, vinner denne trekampen. Det er på tide med trekampen eggekasting. Vi er i dag med redaksjon fra forrige gang, Alexander og Ida. Og Arkon, der Magnus har tatt med seg Lisa. Hva er den største utfordringen i dag, tror dere? Det er kaldt, kull plass. Søringa. Er dere klar? Ja. Klar! Ferdig! Go! Semifinale i Plankoff. Vi går til kommentatorboksen. Gratulerer så mye til redaksjonen som nå har kommet videre til finalen. Hvem skulle tro det? Ikke du i hvert fall, Sirius. Nei, ikke jeg. Altså, jeg hadde null tro på den gjengen der, altså. Det er utrolig stor bragd. Og for en vakker konkurranse da, dere. Altså, du tar bare tankene rett tilbake til opptaket. Ja. Savn. Og de er åpenbart veldig dårlige til å steke egg som vanligvis, da, som må da kan fange egg i stekepanner. Jeg vet ikke hva de holder på med på kjøkkenet sitt i redaksjonen, men... Nei, veldig fascinert over måten å ta imot egg og... Ja, og måten de helpet over på var i verdenskassa. Det var noe for seg selv. Nei, vi får bare gratulere til redaksjonen og ønske dem lykke til i finalen. Og så gleder jeg meg til å finne ut hvem som er neste mann. 2017. Ja, det passer.